Hallo alle sammen, og Hareide her, altså. Sitter og følger med på denne fantastiske, viktige, grønne konferansen, altså. Vil bare opplyse om at vi i Rosenborg har for lengst blitt miljøbevisste, altså. Neste sesong skal vi spille med grønne drakter, altså. Det er slutt på denne svart-hvitt-tenkningen av svarte-hvite drakter. På hjemmebane skal vi ha mørkegrønne drakter, bortebane lysegrønne drakter. Forhåper jo lysegrønt, altså. Faktisk tatt med i Rosenborg-filosofien, i tillegg til å være løsningsorienterte, folkelige og kreative, skal vi være miljøbevisste i alt vi gjør, altså. Så faktisk samlet hele spillergruppa, spillere og trenere, her på brakka, bak meg, og vi alle sammen sitter og følger denne fantastiske konferansen, altså. Serverer mine egenkomponerte da gressmatteomelett, altså, som består av nyslått gress fra Lerkendal, egg fra Hell og nypoteter fra Fannremen, altså. Smaker alldeles utmerket, altså. Men du må få komme med en liten advarsel, Nina Jensen, altså. Du gjør en utmerket jobb og et ypperlig menneske på alle måter. Men vær litt obs på dine Kjell Inge Røkke, altså. Denne forskningsskipet hans, Roa Olsen, eller hva det heter for nå, altså. Det er keiserens nye klær, altså. Det er ikke noe annet enn et kamuflert luksusskip som han skal kruse rundt med i Karibien, altså. Han med rikmannsvenner og kongelige, og sope havet tomt for krill, altså, som er maten til valen, altså. Dra den opp og servere krill i dill, og kanskje tang og taresalat, altså. Så dette må du være obs på, altså. Har også en liten advarsel til alle dere andre, da. Dere har vel hørt om den økologiske karsken de lager opp i Namdalen, altså. Vi fikk noen leveranser nå til årsfesten i Rosenborg, da, vi. Og vi synte også godt av den, altså, men etterpå ble det rene sirkuset, altså. Vet dere hva vi kaller den økologiske karsken for? Hold dere fast, altså. Rotevatten, altså. Fortsatt god konferanse, da.